Velkommen til oss. Her har vi da spisestua vår. På toppen så har vi soverommet, og rett ved siden av så har vi det som er barnerommet. Vi har flyttet til et nytt boligfelt i Froland. Det bor ganske mange barnefamilier her, som vi synes er veldig kjekt, fordi vi skal snart ha en liten vi også. Veldig fornøyd med både farger og interiør da. Og, ja. Grei størrelse på rommet også. Ja, veldig deilig med god plass. Det har vært veldig flott å kunne flytte til et hus. I Sandnes så hadde vi noen som bodde over oss, og nå har vi jo to etasjer for oss selv. Litt mer privat. Ja. Vi kan gjøre litt sånn som vi vil selv, og det er veldig deilig. Mm. Og så er det deilig å ha mye bedre plass. Det er, ja. Det er noe sånt. Ja, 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 absolutt. Det er det. Alle sider av huset må utnyttes. Ja. Så fikk dere mye plass her. Mona og Edina har kjøpt en prosjektert tomannsbolig med carport og balkong over carporten. Fordi boligen er i to fulle etasjer, veldig innholdsrik, mange soverom og nok plass til å vokse i og ha gjester i. Jeg tror dere har fått de tingene som er ganske sånn øyenselige og folk legger merke til på kvaliteter. Mm. Som den tar kledninger, men også trappa, dører og ting man tar og holder i. I dette prosjektet så har vi fått veldig fine oppgraderte produkter fra anerkjente kvalitetsleverandører. Kledningen er oppgradert til Royal impregnert fra Tauge. Takstein er oppgradert med belegg, type protektor fra Ikopal. Dørene er fra Gjeldven. Trappa kommer fra Hagentrapp, og gulvet kommer fra Pergo. Det med dempingen på dørene er jo veldig deilig. Slipper å smelle igjen, eller... Ja. Du får ikke denne drama-effekten da, med... Nei, det har jeg ikke tenkt på, faktisk.